Michael Jackson var det, og fra en stor artist så kan jeg jo si velkommen til to andre store artister. Ylvis. Takk, det var veldig jævlig. Ble vi liksom sammenlignet med Michael Jackson? Var ikke den litt fin? Å komme inn i samme liga som han. Den skal jeg ta opp og ha som vekkerklokke. Ja. Når jeg tenker meg om, så sendte vi vel en mail og ba om det. Ja. Ja, nærmest. Ja. Ja, da vi bør ikke ta detaljene på det. Nei. Men velkommen skal dere være hit til oss i Vestfoldsendinga. Tusen takk. Dere er da i Tønsberg nå, fordi at snart så dreier det seg om en festival som er veldig kjent her. Slottsfjellfestivalen, og den skal utvide litt i år. Tillegg til festivalen, den vanlige i juli, så skal det altså være et sommerkickoff på Torvet i Tønsberg med DumDum Boys og dere, for å nevne noen. Og nå har dere kommet innom her da, for å si hei og litt om... Ja. Vi var nå på gjennomreise da. Ja. Det er alltid kjekt, vi har veldig sånn godt forhold til Tønsberg. Vi har jo spilt her masse med sånn sommerforestillinger, revyer og sånne ting. Men nå blir det jo litt mer... Nå skal vi på en måte skvise det vi vanligvis har brukt 3 uker på av energi. Nå skal vi skvise samme mengde energi inn i en kveld, så det kan jo bli... Det blir heftig. Det kan bli futte. Ja, det kan bli heftig. Så, men dette gleder vi oss veldig til. Hva får folk oppleve av dere når dere står på Torvet da? Altså, i all hovedsak så er jo dette en konsert som er laget med utgangspunkt i alle låtene våre da. Som vi har laget til forskjellige ting. Vi har jo laget masse TV og sånt, og så har det liksom akkumulert seg en del sanger etter hvert. Ja, blir det litt sånn mix av deres største hits da? Rett og slett og blir det. En kontorpult, kanskje? Ja, jeg vet ikke om vi har med kontorpult, har vi det? Nei, det er bare en vanlig konsert. Nei, det er konsert, og det er rock'n'roll, og det er jo en del av og full futt og fart, så det er jo en del av en turné som vi er på kontinuerlig denne sommeren, som vi kaller for The Expensive Jacket Tour. Så det blir vel en jakke der også. Jakke, ja. Pen jakke. Pen jakke. Så håper vi det kommer folk da. Ja, det var det. Vi har hørt at det skal Tror dere, er dere i tvil? Jeg har hørt at det skal være varmekabler på det torget. Det har de lovet, så det blir i hvert fall ikke kaldt. Ja, Nei. det finnes jo varmekabler der. Visst gjør det. Så det er jo et high-tech torg. Ja, absolutt. Så hvis det skulle være litt chili, så kan man sette på litt så du får litt lunk fra bunnen da. Fotlunk. Det er godt å ha. Ja. Selv om dere kommer. Men hvordan ser dere på dere selv nå sammenlignet med for eksempel DumDum Boys? Hvem blir størst trekkplaster av dere? Nei, det er DumDum Boys må nå vel for Guds skyld trekke litt mer enn oss enn så lenge. Vil jeg nå håpe. Jeg er helt uenig, men det er greit. Ja, få høre da. Vegard er litt uenig. Ja, få høre Vegard. Jeg vil bare understreke at det var Vegard som var uenig. Ja, det var det Vegard som sa, men utdyp det da. Neida, herregud. DumDum Boys er jo legender, så det er vanskelig å slåss mot de. Ja. Dere er jo også legender i form av også in disguise, gjerne omkledd som rever og den slags. Hvordan har dere det nå etter alt dette som det førte med seg? Har det roet seg litt nå? Ja, det har jo roet seg. Sånne ting har jo en tendens til å blaffe veldig for tiden, og det visste vi jo. Og vi visste jo ikke at det kom på forhånd, men man vet jo det at dette her er noe som var en viss periode, og så gir det seg. Vi kunne jo liksom ha flyttet over og satset alt på en ny hest, men det er jo her vi holder på i Norge og sånt, og så har vi litt sånn parallelt løp. Vi holder ting varmt litt grann i USA og sånt, men hvis det ikke tåler å vente litt der borte, så er det vel ikke verdt å jobbe for. Så vi får se. Nei. Dere tar det helt rolig? Litt tar det egentlig ganske rolig. Vi er liksom bikket over middagshøyden. jaså? Jeg tror middagshøyden er ikke det rundt 30 år. Nei. Det er da vi spiser middag. Nei. Ok, lunsjhøyden når vi har bikket over lunsjhøyden. Kanskje vi kan kalle det det. Og da blir man litt sånn, nå tar vi noen helger, og så koser vi oss litt igjen. Så kan vi se litt på YouTube. Kommer det. Så det. Men kommer reven til Torget Tønsberg i juni da? Du skal ikke se vekk fra at en og annen rev svinger innom torget den 21. januar. Juni. Ta selvkritikk. Men det var litt sånn inni den. Vi tar det vel rolig nå, synes jeg. Ja, men om det blir i juni eller januar. Vi får se. Og så kommer Stavernsfestivalen også senere i sommer. Visst gjør vel det. Du hører at vi prøver liksom å late som vi er sånn festivalband som kjører rundt, og som om det er det mest naturlige i hele verden. Ja, nesten som om... Vi synes jo dette er sånn helt usannsynlig kult da. Jeg har for eksempel fått sånn egen gitar-tech
Det betyr at det er en egen mann som har med min gitar å gjøre. Det er en egen mann som trykker på pedalene til Bård. Ja. Ok. Det er sånn sier som litt bare, om- det er sånn som bare liksom The Edge har sånt i YouTube. Det er sånn folk spør hvordan har dere blitt nå etter det der Fox-hysteri og sånt så der. Så driver vi på og sier nei, vi har gått planta på begge beina på jorda, jordnære norske folk til Bare tull. skjera. Bare tull. Bare tull. Han skal ha egne folk til å trykke på pedalene, for han gidder ikke Ja, trykke men på jeg er over pedalene. 30 år, skal jeg gidde å stå der og trykke på mine egne pedaler? Du Altså, blir sliten i han er jo sliten nå, han er jo Ja, jeg vet 30, tross alt. Herregud, over lunsjhøyden. Ja. Show some respect. Ja da. Nei, men det er kanskje noen som også sørger for at tonene kommer sånn som de skal. Da. Nei, det Ja, vi har selve en- kunsten kommer jo bare fra mine Nå fingre. fyrer han seg opp. Det pedalgreien, det er jo bare rent arbeid. Det er liksom bare en fot som skal Ja, ned nei, på det er pedal. så- ja. Men det andre er jo kunst. ikke Det vil jo sant? folk vil jo oppdaget med en gang. Legg vekk det trivielle, sånn Ja. at du kan ta deg av kunsten. Sant? At det er enda mer fokus på tonene. Det er det som er Storebror sukker tungt. Nei da, men herlighet. Jeg Det er ikke jeg som skal avslutte Gilde i en hvit skinnjakke Nei da. til flere tusen kroner. Nei, det er greit, men du synger det iallfall sjøl. Det blir skikkelig jakkeshow, altså. Så vi Ja, kan det bare blir notere oss, skikkelig jakkeshow. Folk kan forvente seg på torget i Tønsberg den 21. juni. Hvordan er det med dere? Nå hadde dere jo denne revehitten som gikk som en farsott over store deler av verden. Og så har det jo vært noen andre artige, fine låter også, som kanskje kom litt i skyggen. Ja, skygge og skygge. Nei, egentlig har jeg ikke kommet til skyggen, fordi at de har jo blitt altså, det er jo ingen av de Ja, men andre vi setter Jeg vil si forrige. at de har kommet i skyggen. Jo, de har kommet til skyggen, men når man ser på det, så har jo egentlig bare den reven hjulpet de fram, sant? For vi hadde jo sanger liggende ute før som var sånn, kanskje de beste fall litt under 1 million views på, som nå Ja, er vi kan jo ikke kalle det på 20, nå er liksom oppe i 20, bare på grunn av den andre som er dratt de opp, så å si at det er skyggen, det er vel kanskje litt Nei, jeg syns det Det var veldig urettferdig. respektløst av undertegnede. Nei, jeg syns det var, Nei, helt, nei, jeg synes det nei. var klass og god journalistikk, og jeg syns du har helt rett. Det ligger i Jeg synes skyggen. man kan se Men på det for på- en skygge! Ja, Ikke en sant? flott For skygge. en skygge. Sola står i senit, så det blir jo ikke akkurat så veldig mye skygge. Solen står Men- alltid i senit. Ja, Ja. for livets glade gutter og så videre. Ja. Men jeg vil gjerne høre en av dem. Ja. Skal vi velge Vi kan jo ta en nå. The Stonehenge, for Gjerne The eksempel? Stonehenge. Da gjør vi det. Ja. The Stonehenge med gutta Ylvisåker, Bård Vegard Ylvis. Kommer til Tønsberg Torg 21. juni.